Takk, president. Norsk landbrukspolitikk har fire overordnede mål. Det er matsikkerhet, landbruk over hele landet, økt verdiskaping og et bærekraftig landbruk med lavere utslipp av klimagasser. Og i tillegg så skal vi redusere inntektsgapet. Det er en jobb som staten og bøndene har sammen. Bøndene tar sitt ansvar med produktivitetsutvikling og tilpasning, og staten legger til rette med rammer for dette. Men president, når en hører på deler av opposisjonen, så kan en jo tro at denne avtalen bommer fullstendig på disse målene. Det er jo i tilfelle underlig at faglagene med åpne øyne skulle ha gått inn i en avtale som ikke bygger opp på målsettingene. Det har de da heller ikke gjort. Og som jeg nevnte i mitt første innlegg, min nabo Karl Petter Vintland, som kommenterte avtalen til meg på følgende måte, «Jeg er kjempefornøyd», sa han. Og nå er jo vi sørlendinger kjent for å være litt mer avdempet beskjeden, og jeg prøvde meg litt på min kollega fra Bergen, og han sa, «Ja, hadde jeg skulle ha sagt det der, så hadde jeg sagt, det er kanon, kjempefantastisk, legendarisk, historisk, det er bedre enn skillingsboller.» Eller på Sørlands, der en sier at dette er en god avtale. Bondelaget mener det, bond- og småbrukarlaget mener det, samvirkebedrifter mener det, de små bøndene mener det, de store bøndene mener det. Og la meg oppsummere. Dette er den største overføringsøkningen på lang, lang tid. Og for det første, den øker matsikkerheten med å bedre bøndenes inntektsmuligheter. For det andre, den sikrer landbruk over hele landet, blant annet ved å bedre støtten til mindre melkebruk, som er selve ryggraden i landbruket i mange distrikter. For det tredje, den øker verdiskapingen gjennom bedre markedstilpasning, blant annet med å gi de nye verktøy. Og for det fjerde, den bedrer bærekraften og reduserer klimaavtrykket ved å vektlegge nye klimatiltak. Og til sist, den vil, sammen med den summen av de tidligere oppgjørene som denne regjeringen har styrt under, gi en bedre inntektsutvikling for bøndene enn for samfunnet ellers. Så i dette oppgjøret er partene enige om, sitat, at det er en utfordrende markedssituasjon for flere husdyrproduksjoner, og at forutsetningene for jordbrukets inntektsmål for tida ikke er oppfylt, og at forbedring av markedsbalansen er avgjørende for en god inntektsutvikling. Så, president, netto inntekt kan ikke vedtas i oppgjør. Oppgjøret legger rammer for inntektsdannelsen, og resultatene følger utviklingen i markedene, kostnadsutvikling og en rekke andre beslutninger som den enkelte bonde som selvstendig næringsdrivende teger på sine gårdsbruk hver eneste dag.